Da jeg var tenåring, så var favorittlåta mi Britney Spears med Toxic. Nobody's Perfect med Hannah Montana. Da sto jeg på rommet og bare Nobody's perfect, I gotta work it. Jeg var litt mørkere, lagt på Alanis Morissette med Ironic. Not a Girl med Beyoncé. The Wall med Pink Floyd. Take on Me med Aha. Rocker on the Clock and Bill Haley and his Comets.